Ja, det kom kaffe til deg på morgenen. Nei, du gjør det. Åh, takk. Takk, Gud. Se her. Stig på. Klar for en ny arbeidsdag. Ok, her tar du tida. Wow. Du har kontroll, Ragnhild. Ja, men det er genialt at vi kom 3 minutter før dem som kjørte. Det her er jo tøflene when you buy in verve. You get tøffels. You get tøffels. Ah, den var fin. Var det bare en? Ja, det var min. Stein, saks, papir på hvem som får den der da. Ja! Jeg får frosen! Nice! Nå har jeg begynt å støype dette her amfiet som skal bli den store samlingsplassen. Men når du har laget det her, når du satt på tegnebrettet, hva var viktigst? Det var viktig også å ta vare på disse her klimahensynene, for det er jo alfa og omega for å kose seg ute. At du har sol og ikke så mye vind. Og så er det å tenke at det skal være koselig å være her om du er 2 stykker som har kjøpt en kopp kaffe, eller om du er liksom på konsert eller et eller annet sånt som skjer. Så her er tanken å få rydde opp i alt det som er laust og skramlete, og kanskje legge på litt tredekke og få det litt mer tilgjengelig. Og så har vi sett for oss at her for eksempel, så kunne det vært en sandkasse, sånn at ungene kan sitte og mokke og leke i sanda. Og så er det haga, har vi sett for oss sidevannshaga, som vi har kalt det da, nedover, med stein og skjell og litt tang og tare, sånn at du liksom også kjenner litt på denne her, at det er her du har kontakt med sjøen. Ja, det blir mye plass for folk, rett og slett. Mm.